Så litt I gammel tøffstil så går det fort og gærlig her. Det vi nu skulle se på, det var hvordan vi skulle få vist poengene på skjermen. Så vi går tilbake til design her. Og så går du trykker på stage for å komme deg inn I redigeringen av. Det ble jeg ganske irritert av den bakgrunnsfargen, så den fjerner jeg bare. For hver gang så bruker den bittelitt tid på det. Så for å lage merkelapper og tekst og sånt, så hvis du ser under det her opplegget her, står det Canvas Label. Den kan du ta fatt I og trekke ut I skjermen her. Og da ser du at det noe tekst der, at du har kontroll over teksten. Så vi kan kalle den der for Poeng Label. Hvis du skal holde det helt på norsk, så blir det jo Poeng Merkelapp. Så inni der så kan jeg bare skrive poeng, kolom, mellomrom, null. Og den fargen der var ikke så særlig bra. Så det vi trenger da, det å sette fargen til svart. Ikke til svart, men til hvit. Sånn. Og da blir alt hvit, og så bakgrunnsfargen, den skal vi fjerne. Det skal ikke ha noen bakgrunnsfarge. Hvis du vil ha bort med å trykke der, så må du trykke på den gjennomsiktige bakgrunnen. Kan du trykke på den der og dra den opp sånn at den har en litt fin plassering på toppen der. Så kommer, vi kan sette den på x-lik 150, jeg vet ikke om det. Når du ser at den blir justert etter hvor starten på teksten så I stedet for at vi gjør det sånn, så tar du bare og drar den sånn at den sånn passer I midten. Det jo litt avhengig av hva annet tekst du skal ha det. Så den har da navnet Poeng Label. Og da kan vi programmere at, ok, hvis en sånn laser dreper en av de her, så skal du få flere poeng. Så la oss si at du får, hva vi skal si, 30 poeng for denne lillingen, og kanskje 20 poeng for denne hovedskallen, og 10 for denne grønningen. Grønningen heter, skal vi se, klarer ikke å treffe han. Der kommer han. Sprite 3. Han skal du få 10 poeng for. Sprite 2. Så det blir liksom litt omvendt. Alien 1 skal du få 30 for. Ok. Så når du treffer, det jo det vi har her nede, så skal vi øke poengsummen. Og da må du holde rede på poengsummen. Og den eneste måten et sånt dataprogram kan huske noe på, det ved at du bruker variabler. Så da må vi opp hit og lage oss en ny variabel. Initialize app variable. Poeng. Tiltallet matematikk. Null. Så når spillet starter, så poeng lik null. Og det bør du putte inn I den canvas-starten som vi kommer til. Det liksom hvordan du starter spillet, men det vi ikke kan se på nå. Du skal jo bare legge til poeng, og så vise at vi får flere poeng. Så vi kan jo gå inn I andre Alien 1, som vi skulle få 30 poeng for, så når vi treffer han, og han blir borte, så skal vi øke poengsummen med 30. Så vi går på variables, og så går vi change up variable poeng med 30. Så den der kan du bare duplisere og putte inn I de andre. Den der Alien 2 skulle ha 20 poeng. Og så hvis du ruller litt ned der. Så Alien 3 skulle vi få 30 poeng. 10 poeng. Så det blir litt variasjon I spillet da. Men det at vi forandrer den variabelen, det får ikke teksten til å forandre seg I denne labelen. Så vi må gå på label her nede. Og der, vi har jo bare en label som heter poenglabel. Og så sier vi from poenglabel set text to. Det akkurat ikke noe som andre labels. Og da må vi ha sette sammen to deler. Og da går du på text her oppe. Og så tar du den der join, som betyr sett sammen. Sett sammen. Og så inni den øverste skal stå poeng, kolom, også veldig viktig, mellomrom. Men vi skal ikke ha denne world-greia, den sletter vi. Så I stedet for det hullet der, så skal vi ha fra variabler, app-variable poeng.
Og det blir jo likadan for de andre aliensene. Så vi dupliserer bare den, putter den inn der. Og så dupliserer vi den igjen, og så putter vi den inn. Her. Så da vil det vises på skjermen at poengsummen går opp. Så får vi se, som far min sa, om den faktisk gjør det. Så det ikke noe ordentlig spill enda, men vi kan fortsatt fyre av kuler. Oi, det ble bom, tuff, og nå treffte. Poeng 10, ja, fikk 10 poeng. Vi ser han. Ja, 20 poeng for han, så 10 pluss 20 blir 30, og så skal vi se om vi treffer den lille. Ja, 30 til blir 60. Så det her funker da. Og nå kommer vi over i den delen av programmeringen som egentlig krever at du har lært litt om spillprogrammering, men jeg har holdt på med litt, bittelitt spillprogrammering av sånn som ligner på det her, og da bruker man timere for å få ting til å skje. Så det kommer spennende, mer spennende stoff i neste video.